får jeg presentere min siste oppfinnelse. Den mekaniske muldvarpen! Men hva gjør den, Mishmosh? Den graver tunneler 300% mer effektivt enn muldvarper alene! Så kult! Men å grave er det vi muldvarper gjør best. Slapp av, herr Mowgli. Min maskin er bare et verktøy for å hjelpe muldvarpene med å jobbe fortere når vår sivilisasjon vokser. Hvorfor tror dere treskaller at vi trenger å gjøre ting fortere? Og ikke uten dine festlige nye dingser. Å nei, Dotty! Ingen bekymring. Bare dra ned på gassen, Dotty. Så mange spaker og knapper. Å, kjære, styrehuset åpnes ikke når den er i bevegelse. Oi da. Dotty, fort, trykk på avknappen. Se etter en spak eller en knapp. Noe som er stort og rødt. Og trykk nå. Jeg finner den ikke. Å, larver. Jeg glemte å montere en avknapp. Og jeg har laget maskinen ustoppelig. Svele og bringebær. Den er på vei mot tempelet. Tempelet blir ødelagt. Kjære, vi har ikke tid til å redde det. Vi må fikse det, og det fort. Jeg tror vi har litt tid. Jeg vet det. Manny, kan du fikse det med en fryseformel? Det bør funke. Fryseformel? Åh, det går aldri. Ja, vitenskap mot magi. Første runde. Åh, James, vær så snill. Åh, min tullemullvarp. Beklager, herr Mowgli. Beklager, min maskin er beskyttet av et magnetisk felt. Det må ha sperret for Mannys magi. Sier du det? Det merket jeg ikke. Snurrandes hjul. Jeg har en idé. Åh, denne virker viktig. Jeg lurer på hva den gjør. Ding dong. Gratulerer. Du er nå den stolte eier av en glinsende, skinnende, tunnellagende maskin. Du undres nok hvordan den brukes. Først, en kort 20-minutters introduksjon om meg. For å virkelig fortelle min historie, må vi gå 200 år tilbake til min tipp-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 
Mona Lisa, det funker! Snart blir maskinen overopphetet, og den slår seg av, og Dottie er fri!